der har du meg. Mr. Bison. Ja. Er det første gangen? Er det andre gangen jeg har en webtest nå? Og dette er jo rommet mitt da. Nei, det er ikke det. Men jeg pleier jo å ha veldig mye så rare, så mye av det. Hvis jeg går her. Der er man. Den satte seg, 20 min satte seg, men det vant jo ikke. Og så var det at hvis jeg går på mine ting, og sånn da, og så er jo ikke jeg så rik lenger, så har vi uten puder også. Det er Santa Claus. Men jeg er jo ikke rik lenger, selvfølgelig. Jeg har jo satset en del mynter. Men jeg har jo de... Nei, ja, det er kødder. Mine ting, det er bare manemøps, da jeg sitter og satser. Men de 2000 mynter ligger på rommet mitt, da. Det er på et låst rom, og de pleier å spare på hvis jeg trenger noen sjeldne ting. For eksempel gulldrage og mye sånt. Kjennende deg, vet du. Ja, men det var meg, så jeg vil takke dere som ser. Snakkes.